var litt tidligere nå i november som jeg hadde problem med vaskemaskinen, for strømmen gikk, og da når du slår på strømmen igjen, da selvfølgelig, da klikker jeg jo helt programmet, ikke sant, og da det var så på sent på kvelden at jeg måtte forstå bare la det gå ferdig, og så tenkte jeg ikke mer over det, og så dagen etterpå, så testet jeg den en gang til, men da var jo alt klistret, så da tok jeg og sjekket den, da sjekket jeg alt om alt var ok, for at hvis du slår opp av på strømmen mens den står på fysisk, så kan den få seg en karamell, og det er nok til å ødelegge et eller annet komponent inn med, så jeg måtte sjekke det ut. Men sjekk den videoen her, jeg filmet den som sagt i starten av november. Se på den, så kan dere gjøre det samme hvis dere gjør det. Bare for å sjekke og slippe ut med en reparatør, det er veldig enkelt. Helt lenge. Like a bitch.
trust you, no, I never will, no. So I choke you down just like a pill. Tonight.
rødvending her. Jeg hører nå at den pumper ikke noe vann ut noen gang. Det er ikke en dritt ut. Det er liksom ikke noe bygget fart. Måtte gjøre rundt, men jeg klarte det ikke fart. Litt pumpet. Jeg hører at den brøder, men jeg klarer ikke. Det ikke noen kan gjøre med det. Det er kanskje ikke noen strøm, eller... Motoren går ut. Det er ikke full vaske, men. Her. Det er en tredjedel. Jeg har en fullstendig hjert nede. Så vil ikke mer. Nå er han ferdig. Fordi jeg hørte når jeg satt der inne i sted, jeg hørte det. Prøvde for en gang, og så kuttet han ned sånn ut her. Greit. Fanskapet der nå. Få opp noe nå. Jeg skal få opp noe opp. Nå gjør det stå. Det er litt ødelagt igjen her. Den vaskemaskinen, den tror jeg det bare er til å... Kastet ut fra at siste gang jeg filmet, så var det jo... Ja, det var i hvert fall en mindre feil. Nå har det vært...
Jeg bekreftet det flere ganger nå, for nå det ikke midt på natta, så at jeg sjekket det siste gang på natta, så måtte jeg fortsette på dagtid, og da kunne jeg ikke teste den med centrifugering og vannpumpe og alt sånt nå. Og den til og med dratt ut strømmen et par ganger på den. Og det skal jo selvfølgelig resette systemet. Ikke at det her noe ren datamaskin, men det her går på mekanikk og elektronikk, så det den elektronikken her er jo da motoren. Da motoren der, den enten så får den ikke nok strøm så går opp i fart. Så jeg hører at den skal, den prøver, men så klarer den ikke, så bare går den på lavt turtall hvor hiver det i vegg mellom litt, og så snur den andre veien igjen, og så på toppen av det hele så vil den ikke pumpe ut vann. Og da, ja, det her er ikke 2015-modell eller 2005-modell, men det er en 1995-modell antageligvis. Etter at jeg sjekket på dette forrige uke, så ja, den kan vi bare bytte ut, for den her er rett og slett den. Den er blitt utslitt. Det er ikke noe nyttig. Men jeg skal finne en annen enn brukt. Jeg skal finne en som er, prøve å finne en som er under 10 år. Som holder i hvert fall 5 av de årene, 5 år til. Men det eneste å se, men jeg skal legge ut hele jævla videoen, pluss til slutten her, med den avslutningen jeg snakker inn nå. Takk for at du følte med. Ha det godt.